Vive la France! Have we got time for one more? Great! Huh? Nei, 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 nei. Vi har ikke. Vi må bli vant med det. Vi kan kjøre... Are there any special you want? Melissa? Are there any songs we definitely should do? I know. Vi har så mange videoer. Ready? Great. He's the one starting. Slags gamle vei kunne jeg nevne. Men leit ikke solskjenslig når du trenger et krokstav.